I dag ble jeg døpt av moder jord. Vet du at foreldrene mine sa det at jeg ikke så langt, at jeg skulle få velge selv hvilke kirke eller trosamfunn eller hvem som skulle døpe meg. Så jeg var aldri døpt som barn. Til tross for at de var bahaier. Og i dag ble jeg døpt av ingen ringere enn moder jord. Meg og Jimmy for å sprang rundt omkring i det verste regnfallet som noensinne har vært i menneskets historie her i Porsgrunn omtrent. Og det var ikke ett eneste tordenbrak. Sverige! Ikke tro meg, sjekk værmeldinga. Det er litt småregn nå også, da. Er det? Ja, bli! Bli der! Men uansett så skal jeg fortelle deg en vits. Og den vitsen var om en mann som... Ja, Jimmy! Sutt! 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 Hei! Sutt! Sånn ja, bli. Og den vitsen var om en mann som vedda så mye. Og han vedda så mye at kemneren skrev han et brev. De måtte begynne å betale skatt på profitten sin fra veddemålene sine. Så han inviterte kemneren på... Bli. Han inviterte kemneren på kaffe og kaker. Og kemneren kom. Og så sier han kemneren da til han mannen at ja, du må betale skatt på... Kom, Jimmy. Kom. Tja! Du må betale skatt på det du... det du har vunnet i profitt på veddemålene dine. Og han mannen sa ja på en betingelse. Og den betingelsen var det at kemneren skulle vedde med han. Og kemneren skulle få velge tre veddemål. Og hvis kemneren vant ett av de tre veddemålene, så skulle han betale skatt med glede. Ellers så skulle han gjøre seg vanskelig. Og kemneren sa ja til det her. Så sier først mannen at han kunne bite i øyet sitt. Og så sier kemneren, ja, det er veddemålet til han. Det velger han å ta. For det er vedderen. 1000 kroner på at han ikke klarer. Og så sier mannen, ok, greit. Så tar han ut et glass øye. Og så biter han på det, og så setter han det inn igjen. Og da vant mannen 1000 kroner. Og så blir kemneren litt småsur da, selvfølgelig. Så han sier, ok, hva er det neste veddemålet du foreslår? Nei, jeg vedder på at jeg klarer å bite meg selv i kåret. Og så sier kemneren, ja, det veddemålet skulle han i hvert fall være med på. For det visste han ikke gikk an. Og så tar han mannen, han heter for øvrig Thor da, han var fra bygda der hvor jeg er født. Så tar han ut gebisset sitt, og så biter han seg i øret, og så setter han inn gebisset, og da vant han 2000 kroner. Og da er kemneren mer enn middels grinet. Så sier han det at ja, her er det tredje veddemålet jeg foreslår. Og kemneren kunne si nei til alle veddemålene hvis han ville da. Det tredje veddemålet er at jeg vedder 50 000 kroner på at jeg har 3 pungsteiner. Og kemneren sier selvfølgelig mer enn gjerne ja til det veddemålet. Og mannen Thor da, fra hjembygda mi, han drar ned buksa og viser frem utstyret, familiejuvelene og hele pakka. Og kemneren finner frem venstrehånda og tar tak i pungen. Og så teller han bare 2 pungsteiner. Så begynner han å le. Fordi at han har jo vunnet veddemålet. Og så sier kemneren, og så sier han, jeg vant veddemålet, så da må du betale skatt.
Så sier han Thor tilbake til kemneren. Ja, men hvis jeg skal betale skatt, så må du betale skatt. Og for øvrig, ser du de tre guttene som står nede i veien bakom den fjøsen der? Jeg har vedda 50 000 kroner med alle de hver på at jeg skulle få kemneren til å ta meg på pungen. Og med det avsluttes jordas store orgasmedag. Tilber en kvinne, tilber moder jord. Hun er helt fantastisk.